Oppgave 7 på A-oppgaven, så har vi en ny Tesla. 590 000 kroner koster den. Så setter vi den opp med 5%. Vekstfaktoren er 1,05. Altså det øker med 5%, det vekster med 5%. Dette tar vi på kalkulatoren, og vi får 619 500 kroner til svar. På B-oppgaven så har vi en brukt bil, den synker med 5% i året. Det vil si at det har en negativ vekstfaktor på 0,95. Vi kjøper en 2 år gammel bil til 480 000 kroner. Spørsmålet er hva koster den da den var ny. Det vet vi ikke, og den ukjente er da X. Den ukjente X ganger vi med negativ vekstfaktor med 0,95. Fella i oppgaven er at noen har lyst til å gange med 2, men det skal opphøyes i andre. For at her må vi faktisk tenke på samme måten som en rentes sak. Til slutt så skal vi få 480 000 kroner til svar. For å få X i lane på venstre siden, så deler vi med 0,95 i andre på begge sider. Det betyr at da kan vi stryke 0,95 i andre på begge sider og stå igjen med X. Resten er kalkulatorarbeid. Det er bare å taste inn, akkurat like som det er skrevet opp. Og bilen kostet da i utgangspunktet 531 856 kroner. I oppgave 8 så har vi et vannkar, et rett firkantet prisme. Og vi skal regne ut hvor mange liter det her tilsvarer. Hvor mange liter går det an å tømme opp i vannkaret, er vel det egentlige oppgave. Vi gjør om til desimeter på alle lengdene. Volumet er lengde ganger bredde ganger høyde. Og grunnen til at vi gjorde dem til desimeter, at når vi får kubikdesimeter i svaret, så er det samme som liter. Da er det bare å ta 8 ganger 4 ganger 6 på kalkulatoren. Det betyr at vi kan putte 192 liter maksimalt nedi det her vannkaret. I oppgave B så skal vi kun tømme 120 liter vann i vannkaret. Spørsmålet er hva høyden blir. Det betyr at lengde ganger bredde ganger høyde skal være 120 kubikk desimeter. Vi vet lengda, vi vet bredda, vi vet ikke høyda. Vi setter inn 8 desimeter for lengda, 4 desimeter for bredda. Høyda vet vi ikke, den setter vi som H. Og så har vi svaret, det skal bli 120 liter når du ganger sammen, kubikk desimeter. Vi ganger sammen 8 ganger 4, det blir 32. 32 ganger høyda er da 120. Så deler vi med 32 på begge sider. 32 kvadratdesimeter. Det betyr at da kan vi stryke dem mot hverandre. Sånn. Og vi står igjen at høyda er 120 kubikkdesimeter delt på 32 kvadratdesimeter. Det tar vi på kalkulatoren og finner ut at høyda blir 3,75 desimeter. Altså denne her. 3,75 desimeter eller 37,5 centimeter. Oppgave 9 er en typisk indeksoppgave. Hvilket år er basisåret? Basisåret er det vi sammenligner med. Dette er en prisindeks på 100%, og det er da 1998. Så 1998 er basisåret. Vi sammenligner med det, og det settes da til 100%. I oppgave B så står det at i 2001 kostet en genser 840 kroner. Hva kostet den genseren her i 2003? Det er lurt å bruke tabell på sånn oppgave. X setter vi bestandig ned i. Og prisen er jo i året 2003. Vi spør etter pris.
Da må indeks komme her. Og året vi bruker som utgangspunkt i oppgaven er jo 2001. Da har vi formulert oppgaven. Vi er ute etter prisen i 2003. Ellers så fyller vi da på tall fra tabellen. Genseren kostet 840 kroner i 2001, indeksen for 2003 77,1 og for 2001 så 93,2. Så lager vi oss en ligning. Sett strek der, er lik der, og er lik der. Da blir ligningen sånn ut, og den løser vi ved at vi tar og ganger 77,1 på begge sidene. Ganger med 77,1. Og da står vi igjen med en ukjente x nok en gang på venstre side. Vi taster inn tall på kalkulatoren, 840 kroner ganger 77,1 delt på 93,2, og får 695 kroner i oppgave B. I oppgave C, den samme genseren kostet 614 kroner i 2005. Hva var indeksen i 2005? Altså de spør etter noe i 2005. X setter vi i midten, og det er indeksen de spør etter. Da må det være prisen som står her, og det er egentlig greit å bruke 2001 som sammenligning. Så tar vi bare og fyller på med tallene som står ellers i oppgaven. I 2005 kostet genseren 614 kroner, i 2001 så kostet den 840, og indeksen i 2001 var 93,2, og vi er likens sånn som vi gjorde i stad. Da får vi en likens ligning sånn som i forrige oppgave. 614 kroner ganger 93,2 delt på 840 kroner. Det betyr at den ukjente x, som da er indeksen i 2005, er 68,1. Altså den her. I oppgave 10, i klasse 10a er det 16 elever. En dag er 20% av elevene bort. Hvor mange elever er da bort eller syk? For å finne 20% av 16 elever, så tar vi 16 og ganger med 0,20, som da er prosentfaktoren til 20%. Vi får 3,2 til svar. Det er et merkelig svar, for det finnes ikke 3,2 elever. Så vi runder ned til 3. Om dere så har rundet opp til 4, så har jeg godtatt det som svar. Så skriver vi tekstsvar. 3 elever er syke. I klasse 9C er 5 av 17 elever syke. Hva er forholdet mellom syke og friske elever i klasse 9C? Vi regner ut at vi får 12 friske elever, 17 elever totalt, 5 er syke, resten er da friske, og det er 12 stykker. Vi skal finne forholdet mellom syke og friske elever, S delt på F, forkortet. Vi setter inn tall og får 5 tolvdeler. Vi koster på oss et tekstsvar. Forholdet syke, friske elever er da 5 til 12. I oppgave C så lurer jeg på hvor mange prosent av elevene i 9C som er friske. De som er friske er 17 elever, og de som er friske er 12. Vi ganger med 100% og taster inn på kalkulatoren. Vi finner ut at svaret blir 70,6%. I oppgave 11 så har vi da en figur. Jeg har tegnet inn målene, og vi skal regne ut lengda AC. Og det blir Pythagoras det. Vi skal finne hypotenusen er oppgitt, den er 13 cm. Vi skal finne den lengste kateten. Vi vet hypotenusen og den korteste kateten, og da blir det hypotenusen i andre minus den korteste kateten. 13 i andre minus 5 i andre. Vi taster inn akkurat likens som det står på kalkulatoren. Bruker rottegn og opphøyd i andre tasten, og finner ut at AC er 12 cm.
I oppgave B så skal vi forklare at trekanten ADE er formlik med trekanten ABC. Trekanten ABC er den vi har markert med rødt. Trekanten ADE markerer jeg med blått. Trekantene er formlik for at AB og AD har en felles linje. I tillegg er vinkelen A felles for begge trekantene. I oppgave C så skal vi finne arealet av firkanten DBCE. Og det er denne her som jeg markerer med grønt. Den firkanten der skal vi finne arealet av. Da må vi finne arealet av den store trekanten, arealet av den lille trekanten, og ta arealet på den lille trekanten og trekke ifra på den store trekanten. Det kan være greit å tegne opp og dele trekantene og sette dem ved siden av hverandre. Så jeg skrev på målene 5, 12 og 13 på den store trekanten. Så må vi greie å finne lengde AD på den lille trekanten. Og vi ser at lengda DB, som er markert med grønt, er 7 cm. Da er AD nødt til å være 13 minus 7 cm. Og det blir 6 cm. Da har jeg skrevet på målene på trekant ABC og likeens på ADE. Og her ser vi at AC er 12 cm, AD er 6 cm. Det betyr at den røde trekanten er dobbelt så stor som den lille. Altså vi har et forhold på 2. Vi tar altså AC med 12 og deler på AD som er 6, og forholdet blir altså som sagt 2. Å regne ut arealet av den røde trekanten er greit, vi har alle målene som trengs, men vi mangler linja DE på den blå trekanten. Det kan vi gjøre ved å bruke forholdstall. Da tar vi linja BC som er 5 cm, deler på 2 og får 2,5 cm. Da har vi nok til å regne ut arealet av begge trekantene, og da greier vi også å regne ut arealet av det vi egentlig skal regne ut, nemlig firkanten DBCE. Arealet av en trekant er grunnlinje ganger høyde delt på 2, og det setter jeg inn for begge trekantene. Store trekanten 5 ganger 12 cm, der 5 er grunnlinja, 12 er høyda, deler på 2, minus og arealet av den lille trekanten, som da er grunnlinja 2,5, og høyden er 6, og vi deler på 2. Resten er kalkulatorjobb. Arealet av firkanten blir, når vi taster det inn på kalkulatoren, 22,5 cm i andre kvadratcentimeter. I oppgave 12 så er jeg Elise skoleelev og har i tillegg en ekstrajobb i en klesbutikk. Timelønna er 160 kroner, og hun betaler 34% i skatt. I juli så jobbet hun 123 timer. Hvor mye fikk Elise utbetalt for det her? Hun tjener 160 kroner i timer. Hun jobber 123 timer, og hun betaler 34% i skatt. Det betyr at hun sitter igjen med 66% av lønna, og det er da en prosentfaktor på 0,66. Her tar vi og taster inn på kalkulatoren. Da får vi 12 989 kroner. Så skal vi føre inn faktiske utgifter i skjemaet på side 11, altså vedlegget lenger bak i oppgaven. Vi skal finne overskudd, eventuelt underskudd. Da har jeg fylt inn i tabellen. Tallene for klær, telefon, reise og resten er da diverse. Så tar jeg og summerer de ulike kolonnene nedover. For å finne ut om vi har overskudd eller underskudd, så skal jeg da ta og summere utgiftene, som da er det røde tallene. Utgiftene blir da på 5 352 kroner. Vi ser da at det blir overskudd, så vi tar 7 600 kroner som er lønna, minus utgiftene på 5 352 kroner.
Og da blir overskuddet 2248 kroner. Den 1. september så hadde Elise 4750 kroner. Hvor mye penger hadde den 30. september? Vi plusser på overskuddet fra september, som er 2248 kroner, regner vi ut i forrige oppgave. Da sitter jeg med 6998 kroner den 30. september. I oppgave D så bestemmer Else seg for å spare til egen bil. Hun setter 10 000 kroner i banken den 1. januar hvert år i 3 år. Hun får 4% rent, det vil si at vi har en vekstfaktor på 1,04. Spørsmålet er hvor mye har Elise i banken like etter det siste innskuddet. Vi lager oss en tabell. Vi har 3 år, og vi tar med starten på året og slutten på året. I starten på året så setter jeg inn 10 000 kroner. På slutten til året så har jeg da 10 000 kroner ganger 1,04, og det er da 10 400 kroner. Så setter jeg inn igjen 10 000 i tillegg, så du har 10 400 fra før. 10 400 pluss 10 000 er da 20 400 kroner. Starten på år 2. På slutten på året så er det da 20 400 kroner ganger vekstfaktor på 1,04, og det blir da 21 216 kroner. Det tar jeg, og så plusser jeg på 10 000 på år 3, og da er vi til spørsmålet. Hvor mye har Elise i banken like etter det siste innskuddet? Og det er altså det som er markert med grønn skrift, nemlig 31 216 kroner. Vi tar med tekstsvar. Elise har 31 216 kroner like etter det siste innskuddet. Oppgave 13a. Avstanden mellom Trondheim og Oslo er 500 km, altså 50 mil. Hvor lang tid vil det ta å kjøre den der strekningen med en bil når du kjører med en snittfart på 8 km i timen? Det er egentlig ganske fort. Oppgi svaret i timer og minutt. Tid er strekning delt på fart. Strekningen er 500 km, farten er 80 km i timen. Det blir altså 500 delt på 80, og vi står igjen med svaret i timer. På kalkulatoren får vi 6,25 timer, som da er 6,25 time. En kvart time er et kvarter, og det er 15 minutter. Så tekstsvaret blir da, tida blir 6 timer og 15 minutter. I oppgave B, hvor mye drivstoff vil en bil bruke på strekningen Trondheim-Oslo, under forutsetning at bilen holder i en fart, og at den bruker 0,56 liter drivstoff per mil. 0,56 liter på mila. Drivstoff blir da 50 mil ganger 0,56 liter per mil. Vi står igjen med liter i svaret når vi ganger ut. Og da får vi 28 liter. I oppgave C så er det spørsmål om hvor stor avstand vil det være mellom Trondheim og Oslo på et kart, der målestokken er 1 til 2 millioner. 5 kilometer er 500 000 meter. Det gjør vi om til centimeter. Vi tar altså 500 000 og ganger med 100 for å få det over i centimeter, og finner ut at 500 kilometer er 50 millioner centimeter. 50 millioner centimeter og dele på 2 millioner. Da kan vi stryke mye nuller her. Nullene der mot nullene der, og nullene der mot nullene der. Og vi finner ut at 50 delt på 2 er 25, og det er centimeter. Det betyr at avstand Trondheim-Oslo på kartet er 25 centimeter. Siste oppgave, oppgave 15. En sti som går fra busstoppet til innsjøen består av 3 halvsirkler. Diameteren den første sirkelen er 200, og så blir det halvparten etter hvert. Spørsmålet er hvor lang er stien? Det betyr at stien går her. I sikksakk.
Her kan det være lurt å merke inn radiene. Så radius 1 er 100 meter, radius 2 blir halvparten 50 meter, radius 3 halvparten av den igjen, som er 25 meter. Det er ikke noe lurt å ta med diameter her, for da kan det fort bale seg. Lengda av stien må da være summen av lengda på halvsirklene. Og jeg vet at lengden på, altså omkretsen på en sirkel er 2 pi r. Da må omkretsen av en halvsirkel være pi r. Og da får du pi ganger radius 1 pluss pi ganger radius 2 pluss pi ganger radius 3. Vi setter inn tall, og vi får pi ganger 100 meter pluss pi ganger 50 meter pluss pi ganger 25 meter. På kalkulatoren finner vi ut at det blir 550 meter. Rundet av fra 549,778. Så skal vi rekne ut arealet av det grønne området. Og vi skal vise at det er 6562,5 pi, som da er tilnærmet lik 20.616,7 kvadratmeter. Vi vet at arealet av en sirkel er pi r i andre, men her blir det da pi r i andre delt på 2, for her er halvsirkler. Derfor så blir arealet av den store, den første halvsirkelen, pi ganger 100 i andre, for radien er 100, delt på 2. Så blir det pi ganger 50 i andre delt på 2, og pi ganger 25 i andre delt på 2. Så jeg setter parentes, og så setter meter i andre. Her går det fint an å taste inn på kalkulatoren. Og da får vi 6562,5 pi. Eller når vi runder av og klikker ST på kalkulatoren, så får vi 20.616,7 kvadratmeter. I oppgave C så skal vi da finne prisen per hvor mye planen har kostet når prisen per kvadratmeter til ferdiggras er 114 kroner. Det er en del kvadrat her, så dette blir dyrt. Vi har 20.616,7 kvadratmeter. Vi ganger med 114 kroner per kvadratmeter. Og da får vi den nette sum av 2.350.304 kroner. Det koster å lage plan.